For 4 år siden så satt dere her, Erna Solberg, og sa at nå skal vi bruke de neste 4 årene til å bygge et borgerlig regjeringsalternativ. Vil du si det samme nå i kveld? Jeg kommer til å si det samme som jeg alltid har sagt, nemlig at Høyre innstilt på en bredt samarbeid på borgerlig side. Men jeg mener at det ikke opp til Høyre. Først og fremst et spørsmål om hvordan man klarer å tilnærme litt stor avstand, hvilke politiske saker vi blir enige om. Hvis jeg får lov å kommentere en ting om miljøspørsmålet, jeg mener at det et av de virkelig store utfordringene vi har, og vi må ha en konstruktiv dialog om det frem til det møtet som skal være i København, og ikke minst etterpå. Og vi jo innstilt på å fortsette den dialogen vi har gjennom klimaforliket med regjeringen. Og jeg tror at grunnen til at det ikke ble en stor sak i denne valgkampen, det var at noen sa at Lofoten Vesterålen er lik miljø og klima. For jeg tror at hadde vi hatt en bredere debatten, så tror jeg at det også hadde vært en større sak.